Hi and welcome to another video. I dag er det fredag 5. mars. Hei, koser du deg? Koser du deg? Klokka er hvertfall nå 12. Jeg må kjappe meg og ta en dusj, fordi jeg skal i et nytt møte nå om 20 minutter. Jeg sitter i et møte nå i 2 timer, og håret mitt er så fett at jeg kunne lage en sleik hvis jeg hadde lyst til det. Planen var i dag at jeg skulle dusje, krølle håret, sminke meg, skulle filme en junkyard haul, skulle vlogge for dere. En ting jeg må bare si, fytt i grisen, Eveline. Det er så viktig for meg å for det første heie folk opp. Det er noe av det viktigste jeg står for, så om det er gutter eller jenter, heier folk opp for det arbeidet de gjør, og uansett bare hvordan de er. Og Eveline har jo da lansert sin egen parfyme med Kaia, som heter Amici. Ja. Den ser sånn ut, og nå er det ikke noe nytt at jeg tar den på nå, for nå skal jeg dusje, men fytti grisen for en vår-sommer-parfyme. Den her lukter så friskt. Den får en plass i mine parfyme. Ja, jeg tenkte å dusje, skal gjøre skincare etterpå, men så klart min egen skincare, den står der. Og så skal jeg da få sminka meg og sånn her. Og denne videoen er i samarbeid med Sing. Så jeg skal vise dere, eller jeg skal fortelle litt mer om det etterpå, når jeg pusset tennene og fiksa meg og alt sånt der. Men det er tyggis. Sukkerfri tyggis. Nå vifter i bakgrunnen, går det å skru ned. Nå skal vi gjøre skincare. Som dere har fått med dere, forhåpentligvis, så har jeg lansert egen skincare-linje med jeg kan bjerre i. Så det vi har kommet ut med da, er et serum, boosterserum, som inneholder mest vitamin av alle. Øyekrem som lysner veldig fint opp under øynene og behandler den sensitive huden. Sorbet-kremen som er en dagkrem, nattkrem, hva enn du vil bruke det til. Det er en krem i hvert fall, en ansiktskrem som er helt fantastisk. Vi har også en night mask som gir intensiv fukt over hele natta, som er i gelform. Og en anti-pollution face mist som beskytter mot blått lys og forurensing. Jeg har litt dårlig tid, for jeg skal ha et møte om 3 minutter. Jeg har jo også en cleanser som jeg brukte i dusjen nå. Så jeg tenker egentlig bare snakkes etter i møtet, for nå er jeg faen meg 1 minutt forsinket, og jeg har ikke tid til å tørke håret mitt engang, så... Jeg har spilt inn en haul. Ja, jeg har fått gjort det jeg skal. Jeg har til og med krøllet hår og sminket meg. Men det jeg skulle si, var det at denne videoen her er i samarbeid med Sink. Og jeg tror jeg kommer til å ta med dere på i morgen også. En vlogg liksom i helgen. En helgvlogg på en måte. Ikke så mye, det er korona, vet du. Så det er ikke så mye å finne på om dagen. Det er en vegansk og sukkerfri tyggis. Og det finnes i 3 forskjellige smaker. Det er sweet mint. Altså, se så søt. Så sykt søt. Altså, den her kan jeg nesten... dekorere med. Den finnes i strong mint og i spearmint. Nå skal ikke jeg putte i en tyggis akkurat når jeg snakker om det her, for vi vet alle hvor irriterende det er, og se på en video hvor noen tygger tyggis. Du får kjøpt, altså nå må jeg lese opp, fordi jeg kan ikke det her utenat, men man får kjøpt Sink sine tyggekummer hos Rema 1000, Meny, Spar, Delde Luca, Shell, 7-Eleven, Norvesen, Mixed, Circle K, Esso og Best, så altså så å si alt da. De selger... Det disse her tyggegummene inneholder, altså du gjør ikke bare at det motvirker dårlig ånde, i stedet for å på en måte kapsle det inn, eller det motvirker dårlig ånde. Nei da, det inneholder sink, som motvirker og forebygger dannelsen av svovelgasser i munnen, så det er jo ganske digg. Det inneholder også mikrogranulat. Jeg vet ikke, sier jeg det riktig? Ja, og det motvirker dannelsen av plakk på tennene, som kan føre til tannstein.
Jesus, hvorfor greier jeg ikke å prate i dag? Og dårlig enn deg. Og din har også exilotil. Sier jeg det riktig? Exilotil. Og det hjelper til å da pH-neutralisere munnen, egentlig. Nå må jeg lese. Det inneholder også natriumbikarbonat og kalsiumkarbonat. Og det hjelper jo til å gjøre tennene hvitere. Så hvis du er ute etter å få hvitere tenner, tyggelig Zink. Så i hvert fall, vil jeg bare si det at det er et samarbeid med Zink, og at jeg skal tyggis sånn som jeg pleier. Jeg har fått tilsendt ekstremt mye tyggis, så jeg kommer til å ha tyggis i bilen, tyggis i veska, tyggis i jakka, i alle jakkene mine, tyggis på badet, tyggis på kjøkkenet, altså tyggis overalt. Jeg har bare smakt sweet mint. Greia er det at jeg nyser hvis jeg tygger mint tyggis, og det her er jo bare mint tyggis. Jeg prøver noe strong mint. Greia er det at jeg tror ikke jeg nyser nå fordi at jeg har sagt jeg kommer til å nyse. Da pleier jeg ikke å nyse. Deilig. Det jeg skal i dag er det at jeg har kun sittet i møter og jobbet i så å si hele dag, inkludert at jeg har gjort meg selv litt pen. Jeg skal til re, spise bakt potet. Mamma elsker tyggis, jeg tenkte å ta med noe tyggis hjem til henne. Det er liksom helg, så jeg skal ikke finne på så mye i dag egentlig. Men nå tenkte jeg ta litt Instagram-bilder, så jeg tenker vi egentlig bare snakkes igjen når det skjer noe, egentlig. Jeg har en gave til deg. En gave til meg? Tyggis. Sukkerfri. Sukkerfri, og det er Zink i den. Vegansk. Filmer meg selv, og jeg blir drittklein av det her. Det er kvinnedagen i dag. Vi har gjort noe stort, jeg skal forklare senere. Nå er jeg på vei til spraykontoret. Skal være der med Sandra og Jeanette og Maren. Kan jeg egentlig fortelle dere mer da, for nå blir jeg klein at folk ser at jeg filmer meg selv. Altså, hvem skulle trodde jeg var YouTuber? Ikke jeg! Det har vært et par stressende dager. Det har skjedd veldig mye, og jeg har ikke helt fått snurret hodet mitt rundt hva som har skjedd de siste dagene. Men jeg tenkte nå å snakke litt da. Er det en ting jeg står for, så er det at hatefulle ytringer er ikke greit, og det jeg har stått for i alle år. Alle mennesker kan gjøre feil. Jeg har ikke vært sånn sykt snill mot folk på barneskolen for eksempel, men det er ting jeg har vanvittig dårlig samvittighet for enda. Men da er man et barn, og man lærer, og det er derfor jeg synes det er så viktig at vi snakker om hatytringer, og at det ikke er greit, slik at barn vet at det ikke er greit. For barn forstår ikke hele konsekvensene med greit og lov, på en måte. De klarer liksom ikke, de er ikke utviklet nok. Så vi i Splay lagde en kampanje nå på kvinnedagen som var for meg i går da, hvor vi tar opp det at kvinner får mye mer hatefulle ytringer. Hat når man ytrer seg. Det går som regel ikke på hva man ytrer seg om heller, det går på utseende og alt annet. Og jeg synes det er utrolig synd. Kun fordi vi er kvinner. Det har også vært veldig viktig for meg, det her med kvinner og feminisme. Jeg er feminist. Og så er det det her med ytringer. For meg så har det alltid vært viktig å ytre seg om de tingene man mener, eller det man står for. Og om man ytrer seg saklig, uten personangrep, så er det lov. Vi har så mange problemstillinger i verden og i samfunnet som vi må snakke om. Jeg beundrer, ser opp til folk som deler meningen sin, selv om jeg ikke nødvendigvis er enig med dem i deres mening. Fordi jeg kan ikke være enig i alle som ytrer seg i det samfunnet her. Men så lenge det er, altså så lenge det går etter loven at man ikke er stygg mot andre, så respekterer jeg andres mening fullt og helt, så lenge det ikke går på bekostning av andre. Jeg har ytret meg i alle år, i hvert fall offentlig, men jeg merket det at jeg begynte å kvie meg litt nå i det siste for å ytre meg, for når jeg snakker om ting som jeg mener er viktig å snakke om, eller ting vi burde belyse og ikke belyse, så går det 100 tanker opp i hodet mitt på en gang om jeg faktisk skal ytre meg om det jeg mener eller ikke, fordi jeg kan få kommentarer på kroppen min og utseendet mitt, fordi jeg kan få kommentarer på noe som ikke har med det her å gjøre i det hele tatt, fordi jeg kan bli anklaget for å være forskjellige ting, jeg kan bli anklaget for å være en drama queen, en følsom drittkjæring, jeg kan få beskjed om å holde kjeft, jeg kan bli anklaget for å være en mobber, trakassere folk. Man kan få så sinnssykt syke anklager og på en måte påstander om dagen så fort man ytrer seg. Fordi jeg tror ikke helt folk er helt inneforstått med hva ytringsfrihet og hva det som står med liten skrift under betyr. Fordi man er uenig med en annen.
eller uenig med en annens mening eller noe sånt, så betyr ikke det at man er uvenner. Det betyr ikke det at man ikke liker personen som mener det. Det betyr ikke det at man er ute etter noen. Det betyr helt enkelt at vi har en annen mening. Jeg har så mange venner som jeg er uenig med, og masse forskjellige ting. Men vi er fortsatt venner for det, fordi jeg respekterer deres mening, og de respekterer min mening. Om vi ikke skal få lov til å ytre oss om saker som vi mener er viktig, hva er vi da? Da er vi jo i hvert fall ikke et demokratisk land. For meg så er det viktig at et samfunn, eller et sunt samfunn for meg, er et samfunn med forskjellige meninger. Jo flere ulike meninger, jo mer lærer man av hverandre også, og man får se og høre synspunktene til andre. Man kan på en måte forstå litt hva de mener, eller totalt ikke forstå hva de mener. Å ha debatt synes jeg er så sunt. Altså, debatter, synes jeg, altså, for de fleste partene så kommer det noe godt ut av en debatt. I hvert fall når det blir gjort ordentlig og profesjonelt, i så fall, sånn som debatten på NRK. Jeg synes at der har det blitt løst mange saker. Man kan på en måte få frem gode argumenter fra begge sider, og så finner man en løsning. Eller kanskje ikke. Jeg har i hvert fall alltid vært en jente som har stått for at alle mennesker er like mye verdt. Jeg har også stått for at alle skal ha muligheten til å ytre seg med sin mening. Jeg har også stått for at ingen skal måtte holde kjeft. Og jeg har stått for at folk skal behandle hverandre bra. Og det står jeg fortsatt for, og det er det jeg mener. Jeg er ikke et dårlig menneske som vil andre vondt. Og det har jeg aldri vært. Jeg er en people pleaser. Jeg vil at alle andre skal ha det bedre enn meg selv. Og jeg setter heller folk før meg selv. Og sånn har jeg alltid gjort. Det er kanskje noe i år hvor jeg har begynt å tenke litt mer på meg selv, og det har jeg hatt godt av. Jeg har alltid vært veldig interessert i det her å ytre seg, og det her med saklighet og diskusjoner. Jeg har alltid vært veldig sånn interessert i det. Og det er så synd at alle disse hatefulle ytringene, at folk skylder på ytringsfriheten for å kunne si at noen er feit eller støgg, flat, eller altså, og de sier, det er ytringsfrihet, så jeg får lov til å si hva jeg vil. Nei, ytringsfrihet, altså da går det under personangrep. Personangrep da, hvis vi skal si hva det er å nevne navn, beskrivelse av personen, eller snakke veldig, veldig, veldig detaljert og tydelig, slik at alle forstår hvem det handler om. Om ikke det er nevnt navn, bilde, på en måte nær beskrivelse av en person, så er det ikke personangrep. Altså, om folk mener at jeg er uenig med mine meninger da, på en måte, om folk mener at jeg gjør noe helt fucka med å vise kroppen min, for eksempel, så må de få lov til å mene det. Jeg har aldri latt noen ikke mene at, for det er jo folk som mener jeg er et dårlig forbilde, og det må de jo få lov til å mene. Jeg har jo ikke tenkt å bruke tid og energi på å vri hodene deres rundt, fordi de har jo allerede bestemt seg også at jeg er et dårlig forbilde. Jeg føler at jo mer hatefulle ytringer, jo mindre kunnskap kan vi om det her med hva hatefulle ytringer er, og hva ytringsfrihet er. Ga det mening at jo flere hatefulle ytringer som kommer, jo mindre kunnskap om ytringsfriheten vet vi. Altså, det kommer jo til å bli så mange usaklige diskusjoner fremover, eller debatter fremover fra den nye generasjonen, hvis ikke vi lærer dem faktisk hva det her er for noe. De tror jo at, altså barn tror jo at de kan si akkurat hva de vil på andre mennesker, fordi de bare sier det alle tenker. Det funker ikke sånn. Du kan tenke hva faen du vil om folk, men du kan faktisk ikke skrive det til mennesker. Det er ikke snilt gjort. Og du må også sette deg i den posisjonen. Ville du likt å få denne kommentaren direkte til deg? At du er støgg? Nei, ingen mennesker vil høre det. Det er heller ingen mennesker som er skapt og lagd for å motta ekstreme mengder med dritt. Uansett om det er offentlig eller ikke. Som offentlig person, selvfølgelig må vi takle det på en måte. Vi må regne med at vi får dritt. Men det er ingen som har sagt at vi ikke får lov til å vise følelser. At vi ikke får lov til å bli lei oss når det blir mye. At vi ikke får lov til å stenge ned profilene våre hvis vi føler at vi trenger en pause. Det er ingen som har sagt at vi ikke får lov til det. Jeg er ansvarlig i mitt eget kommentarfelt og mine egne plattformer. Får jeg dritt, og jeg kjenner at det her er ikke sant. Jeg vil ikke at det her skal stå på min profil. Jeg vil ikke få gi kommentarfeltet mitt en negativ energi, så sletter jeg dem. Så enkelt er det. Det er mine plattformer. Jeg bestemmer om det ikke er relevant, om det er usant, om det er støkt. Bort med det. Det er helt greit at folk ikke liker meg. Det er helt greit at folk misforstår meg, og det er helt greit at folk synes jeg er et dårlig forbilde. Det er helt greit. Fordi jeg personlig vet hva som er riktig, og jeg vet hva som er sannheten. Men andres meninger, det har ikke jeg retten på. Det kan folk bestemme og mene som de vil. Og folk kan også være sånn, ja, hvorfor deler du hatkommentarer? Hvorfor gir du så mye oppmerksomhet? Altså, det er ikke det at jeg vil gi deg oppmerksomhet. Jeg vil ikke at de skal få den oppmerksomheten de vil ha. Men jeg vil at folk skal se. Folk får så mye dritt, og det er ikke bare meg som en offentlig person som får mye dritt. Det er randome folk på TikTok som havner på For You, som får masse dritt. Jeg er skjermet for det, jeg er på en måte opplært til å kunne på en måte blokke det unna, ikke bry meg alt det her greiene her. Men det kan ikke de som er nye på plattformene, eller alt det her, de har ikke lært det her.
Jeg er veldig sliten nå. Så det jeg skal gjøre nå er å ta meg en Zink tyggis, og så skal jeg redigere på den videoen her. Husk å sjekke ut Zink tyggisene, som er sukkerfri tyggis. Den er kjempegod. Mamma elsket den strong minten. Da ses vi egentlig i min neste video. Ha det!